I læreboka, tabell, ja, før D3, nå E3, der har vi kumulativ standard normalfordeling. Og ut ifra den figuren som står øverst her, så ser vi at det her også gjelder arealer under en kurve. Og har vi en sett her, her står det en sett, og alle tall som står inne i den tabellen der, er av type størrelse på slike arealer her. Så det røde der er sannsynligheten for at en tilfeldig standard normalfordelt variabel er mindre enn eller lik en liten sett som står der. Og måten vi leser av den tabellen her på er som følger. Her står det settverdier nedover rad for rad. Det begynner på minus 3, altså helt til venstre i standard normalfordeling, og så beveger den seg til høyre her etter hvert som vi går nedover, og den ender opp på pluss 3 her oppe. Så har vi minus 3 her. Og så ser vi at etter hvert som vi beveger oss mot høyre i denne normalfordelingen her, så vil det røde arealet der vokse og vokse og vokse. Og tallene inne i tabellen her vil også etter hvert som vi går nedover her, bli større og større og større. Og det er altså sånne kumulative sannsynligheter. Så, tallene som står i radene her, det er verdier for sett inntil en desimal. Her står det altså minus 1,20 for eksempel, står det der. Og ønsker vi flere desimaler, en desimal til på tallet, så går vi bortover radene slik. For her står det 0,00, 0,01, 0,02 og så videre. Så ønsker vi for eksempel minus 1,28, og da går vi helt bort til der det står 0,08, og da finner vi at det står 0,1003 der. Så ønsker vi sett minus 1,28, gå til minus 1,20, bort til rad der det står 0,08. Der finner vi minus 1,28. Og hva er det egentlig vi har funnet nå? Har vi standard normalfordeling her, med sentrum i 0. Og her et sted har vi minus 1,28, som var den verdien vi lette etter. Og inni tabellen her står det at den kumulative sannsynligheten er 0,10. Altså, det arealet der er 0,10 stort. 10% sjans for å havne til venstre for minus 1,28. I høydeeksempelet med høyde for gutter, der endte vi opp med, ikke med minus 1,28, men minus 1,0. Hvor mange prosent sjans er det for at en tilfeldig gutt er lavere enn 175 cm? Jo, det fant vi ut. Det er samme sannsynligheten for at en tilfeldig variabelt sett blir mindre enn minus 1,0. Så da går vi ned til minus 1,0 der, og så er vi egentlig ikke interessert i flere desimaler, så da holder vi oss i første kolonne der det står 0, 0 der, og da finner vi 0,1587. Så den tommefingerregelen vår sa oss at det var 0,16, men tabell E3 sier oss at den nøyaktige, litt mer nøyaktige sannsynligheten, sett mindre enn minus 1, er 0,1587. Altså 15,8% sjans. Vi rekker et eksempel til.
Hva er sannsynligheten for at vi havner mellom 175 cm og 185 cm? Igjen 180 i sentrum her. Her har vi 185 og 175. Vi vet fra tommefingerregelen at her bør vi få 68%, som ligger mellom de to. Men nå skal vi bare regne ut arealet. Vi har nå funnet ut allerede at her nede ligger det 0,1587% sjans for å havne. For å finne det røde arealet, så er sannsynligheten for at x er mindre enn 185 minus sannsynligheten for at x er mindre enn 175 cm. Det er det røde arealet. Så vi må først finne sannsynligheten for at x er mindre enn 185. Da kan vi gjøre det samme. Vi ser på den standardiserte variabelen x minus my mindre enn 185 minus my delt på sigma. Vi standardiserer, og vi får at det er lik sannsynligheten for at da den standard normalfordelte variabelen z blir mindre enn 185. Så skriver vi inn my er 180, sigma fortsatt 5, og vi får at det er det samme som sannsynligheten for at z er mindre enn 5 delt på 5, altså 1. Og det var ikke noe bombe at vi havnet på 1 på den andre siden. Men vi har jo allerede funnet ut at den symmetriske verdien på andre siden er minus 1. Vi går inn i tabellen standard normalfordelt variabel igjen. Og så blar vi nedover til vi finner 1,0. På venstre side. Og den står her. Igjen, vi har ingen behov for noe andre desimal enn 0, så vi står i første rad, første kolonne med 0,8413. Så det der blir lik 0,8413. Da finner vi til slutt at sannsynligheten for at en høyde, tilfeldig persons høyde, er mellom 175 og 185 cm, det er da altså lik sannsynligheten for at den er lavere enn 185, som er 0,8413, minus sannsynligheten for at den er lavere enn 175 cm, som var 0,1587. Ja. Skal jeg bare ta det kjapt i min kalkulator her. 0,683. Nei, 2,6. Så tommefingerregelen sier ca. 68%. Mer eksakt regning gir 68,26%.